gick på av avmarsj det. En smal tarm bare så vidt det kontakt mellom nordsida og sørsida. Her alt som litt mer vatten selvfølgelig når det flo. Men etter boka så skulle det faktisk være flo, så nå var det ganske forsenket. Og der nede på ligger båtene. God tur, Alip. Ja, det var grønt. Det er sånn at du så ut av det. Ja, det er jo bare kruse. Svinøya. Altså.